I dag skal vi demonstrere SpiraleWeb godt integrert som en del av WebMed. Start med å hente pasienten. Velg apper. Deretter SpiraleWeb. Pasientjournalen åpnes. Du kan se tidligere undersøkelser i pasientjournalen, eller starte en spirometri, EKG eller 20-timers blodtrykk. I dag tester vi EKG. Ved å klikke Start EKG, bekreft pasientinformasjon som er riktig, koble til apparatet. Da starter vi en EKG-undersøkelse. Klikk Lagre EKG. Gå til EKG-opptak. Her ser du EKG-en som tar. Om du vil overføre til journalen, klikk på Lagre i journalen. Du vil finne den EKG-en som du har lagret i løpende journal.